Tusen takk skal du ha, Miriam. Som helsebyråd så er jeg jo glad for at vi fortsatt har disse digitale konferansene. Det er litt koronasmitte i byen vår igjen og i landet vårt. Men en dag så skal vi tilbake til det normale. La meg starte med å spørre litt, Anne. Hva er egentlig et verdifullt liv? Søk først å forstå, for så å bli forstått. Sommeren 1989. Hva husker man fra en sommer over 30 år senere? Blar jeg tilbake i bøkene, så ser jeg at dette var året med demonstrasjoner på Den himmelske freds plass. Det var et ulmende opprør i Østeuropa. Det var sommeren da pave Johannes Paul 2. Besøkte Norge. Han var i Trondheim. Og selv om dette er store historiske begivenheter, så er det allikevel ikke dette jeg tenker på først og fremst og husker fra denne sommeren. Det jeg husker var at det var en av disse solfylte, varme, gode somrene. En sånn sommer vi ofte tenker på da vi tenker tilbake på barndommen og tenker at sånn var sommeren da jeg var barn. Sol, blå himmel, varme, fuglekvitter, summende humler, duften av nyslått gress, regnvåt asfalt og overalt barnelatter. Når jeg sjekker værmeldingene fra den gangen, så ser jeg at det var jo ikke noen spesielt varm sommer. Det var en typisk norsk sommer. Det var gråvær, det var sol, det var regnskyll. Men sånn jeg husker det, så var sommeren 1989 varm og god. Jeg hadde truffet Trude året før. Vi var begge i midten av 20-årene. Jeg jobbet som økonom og EDB-ansvarlig i Ungdommens Selvbyggelag. Og en vårdag kom Trude. Vi møttes ved kopimaskinen i andre etasje. Jeg hadde favnen full av ringpermer, og der så jeg henne. Bråstanset, og enkelte ville ha det til at jeg stoppet så brått at slipset sto rett ut. Vi hilste, kom i famlende snakk, og sånn begynte det. To unge mennesker ved en kopimaskin. På sommerfesten var vi på båttur på Oslofjorden og havnet ved samme bord. Der satt vi med hver vår halvliter. Jeg mannet meg opp og inviterte henne på kino. Hun var tilbakeholden og sa hun hadde kjæreste. Men så i neste setning så sa hun at hun hadde tenkt å gjøre det slutt. Hvilken film vi så har jeg ikke mulighet til å huske i dag. Men livet var lyst og lekent. Verden var i ferd med å åpne seg foran oss. Vi satt forelsket rundt kjøkkenbordet i det rekkehuset vi bodde i og fortalte hverandre om våre drømmer og la planer for livet. Både Trude og jeg ville ha mange barn. Vi tilhørte generasjonen som vokste opp med Anne-Cath Vestli og har hørt den glødende og dynevarme stemmen hennes i barnetimen for de minste, der hun fortalte om mormor og de 8 ungene. Maren, Mats, Martin, Marte, Mona, Millie, Mina og Morten, minstemann. Trude var nok ikke helt klar for å føde 8 unger, men vi skulle gjøre vårt for å rekruttere til det lokale fotballaget. Det hadde vært varmt i lang tid, men søndag 2. juli skyet til endelig, og temperaturen kom ned i 22 grader. Trude hadde hatt termin en uke tidligere, og nå var hun på overtid og var i ferd med å bli stor og utålmodig. Men så endelig, på søndagen, skjedde det noe. Trude fikk rier. Utover ettermiddagen ble de sterkere, de ble hyppigere. Klokka 9 om kvelden ringte vi Ullevål sykehus, og de fikk beskjed om at vi skulle vente litt. Det var tydeligvis mye trafikk på Ullevål den kvelden. Vi ventet. Klokka ble 9:30. Den ble 10. Riene tiltok, og da klokka runda 11 på kvelden, våget vi ikke å vente lenger. En halvtime senere gikk vi gjennom dørene til fødeavdelingen på kvinneklinikken på Ullevål. Klokka 2:24 den 3. juli 1989 trakk Mats pusten
for aller første gang. Han fylte de små lungene og ga fra seg lyd. Det var ikke noe vræl. Det var mer et nølende hvin. Han ble målt, 52 centimeter lang. Han ble veid, 3580 gram. Diskret telte jordmor, fingre, tær, dro hånda rutinert over ryggraden. Hun sjekket hjerte, puls, pust, muskler, hudfarge. Alt var normalt. Han var en velskapt gutt. Han ble lagt på brystet til Trude, og jeg var blitt far. Jeg var nok den stolteste av alle fedre. Den lykkeligste, den gladeste. Og på vei hjem utpå morgenen banket jeg opprømt på døren hos naboen. De var blitt foreldre til Josefine 3 måneder tidligere. Jeg måtte bare snakke med noen. Jeg måtte dele. Fortelle. De slapp meg inn, og der satt vi og skålte i champagne mens sola sto opp. Og så kom dagene, ukene og månedene. Et nytt menneske skulle finne sin plass. Nye rutiner skulle innføres. Søvn og amming. Trilleturer og bleieskift. Morsmelkerstatning, barselgruppe og gulping. Tenner, grøt og smokk. Bekymringer og kjærlighet, gråt og latter. Og etter hvert pottetrening og babysvømming. Alt var som beskrevet i bøkene vi hadde kjøpt eller lånt, og som lå i stabler i rekkehuset. Før han var 6 uker, sov han fra 11 om kvelden til 6 om morgenen. Han skulle liksom ikke være til bry, Madsemann. Når merker man at et barn er annerledes? At det ikke er som andre barn? Mats fulgte kurven på helsestasjonen. Han la på seg. Han ble lengre. Alt i henhold til kurven. Han krabbet da han var 8 måneder, og han gikk da han var året. Men han var ustødig og falt mye. Og tok seg ikke for med hendene når han ramla. Han gikk rett og slett på snøret. Og når han skulle opp igjen, reiste han seg ikke der han falt. Han krabbet bort til nærmeste stol eller bord. Og han grep fatt og heiste seg opp. Eller han brukte Blue, hunden vår. Han grep fatt i pelsen og heiste seg opp ved hjelp av Blue. Når han skulle gå i trappa til andre etasje, støttet han seg på lårene. Vi lo litt av det og sa at han ser ut som en gammel mann. Det var først da den yngre søsteren, som ble født 15 måneder senere, begynte å gå, at vi så forskjellen. For selv om Mats var 1,5 år eldre, så var hun den aktive. Når de løp om kapp i stua, var hun lett og ledig, mens Mats stabbet stivt etter. Like før jul i 1992 møtte vi på Ullevål sykehus igjen. Mats var 3,5 år. Han skulle utredes. Det ble mange besøk på sykehuset den vinteren. For selv om legen ikke sa noe, så skjønte vi at de hadde begynt å lete etter det som kanskje var det mest alvorlige. Det som var mest akutt. Ryggmargskreft. Svulst på hjernen. Nevrologiske skader. Mats ble skannet. Lå med elektroder festet i hodet. Det var blodprøver. Fysiske tester. Selv om de ikke fortalte så mye, så forsto vi etter hvert at de steg for steg eliminerte mulige diagnoser. Det skulle gå 1,5 år før de fant det de lette etter. 17. mai 1993 skulle bli den siste normale dagen i våre liv. Dagen etter, det var en tirsdag, hadde vi time på Ullevål. Noen uker tidligere hadde de tatt en muskelbiopsi fra Mats sitt lår. Vevsprøven var nå analysert, og slik vi forsto det, var de kommet til en slags konklusjon. Omsider skulle vi få resultatet av den 6 måneder lange utredningen. Da det nærmet seg lunsj den dagen, satt Trude og jeg oss i bilen. Vi hadde time på sykehuset 1. Vi var der en halvtime før tiden, og rakk en kopp sykehuskaffe på gangen,
før vi ble kalt inn på det lille konsultasjonsrommet. Hvite vegger, et skrivebord, en PC, en hylle med bøker, et bilde på veggen, en besøksstol og en sofa. En lege og en psykolog. De tok imot oss. Legen satt i kontorstolen, psykologen i besøksstolen. Trude og jeg fikk plass i sofaen. Resultatene var klare, sa legen, og de var entydige. Mats hadde en muskelsykdom som skyldtes et genetisk avvik i hans DNA. Muskelsykdommen hadde et navn. Han tok en lang pause, legen som fortalte, og så sa han Duchenne muskeldystrofi. Han så på oss. Det var første gang vi hadde hørt det navnet. Duchenne sa oss ingenting. Men at sykdommen hadde et navn, kjentes både litt leit og litt greit. Leit fordi det aldri er godt å høre at barnet ditt er syk. Men samtidig var det greit å endelig få vite hva det var. Trude og jeg fikk bekreftelsen på at det vi lenge hadde ment var riktig. Vi var ikke bekymrede førstegangsforeldre. Noe var reelt galt. Mats hadde en diagnose. Han hadde en sykdom. Nå ville vi vite hva vi skulle gjøre for å bli kvitt den. Det forsto selvfølgelig legen, men han fortsatte med å beskrive sykdommen. Forklaringen var klinisk. Den var nøytral. Den var profesjonell. Den var tydeligvis levert før. Og den var preget av legespråk. Men mellom fagterminologien så brøt det noen forståelige ord igjennom. Feil i muskelcellene. Musklene utvikler seg ikke. De blir tynne og svake. Muskelsvakheten utvikler seg langsomt, men avtagende kraft i bein og armer blir merkbart allerede tidlig i barneårene. Både Trude og jeg var på dette tidspunktet begynt å bli ganske utålmodige. Hvorfor skulle vi bruke så mye tid til å snakke om alle disse medisinske detaljene? Om det skyldte arv eller ny mutasjon, hvem bryr seg egentlig om det? Vi ville ha løsningen, behandlingen. Hva gjør vi nå? Legen fortsatte i samme monotone ord, valg og tonefall, og forklarte at sykdommen bare rammer gutter, og at de virker normale ved fødselen, men at den motoriske utviklingen går langsommere enn normalt med andre barn. De lærer å gå, men allerede i toårsalderen kan gangvangster bli merkbare. Barna lærer aldri å løpe. Aldri? Men Mats løper jo. Ikke mye eller langt. Heller ikke så godt, men han løper jo. Dette måtte være en feil. Og så kom det. Et brutalt slag, fem små ord. Det finnes ingen helbredende behandling. Og på nøyaktig dette sekundet, på dette tidspunktet, gikk vår lille verden i stykker. Skjønte jeg omfanget av det som ble sagt på det tidspunktet? Neppe. Men jeg må ha ant noe. Fordi uten at jeg la merke til det, så hadde jeg reist meg for å få puste. Jeg snappet etter luft. Jeg kjente at jeg ble svimmel. Jeg satt meg ned igjen i sofaen hos Trude. Psykologen ga meg et glass vann mens hun så på oss. Varmt, og hun ventet. Hun var erfaren. Dette hadde hun tydeligvis vært med på før. Det hadde ikke vi. Det var surrealistisk. Jeg hadde bare lyst til å storme ut av det lille kontoret, smelle igjen døren bak meg og vende tilbake til mitt vante, trygge og gode liv. Jeg hadde lyst til å legge meg, til å sove, til alt var over. Dette var bare en forferdelig drøm. Det var det selvfølgelig ikke. Det var ingen drøm. Det hjalp ikke å klype seg i armen. Det var ikke noe å våkne fra. Og vi stormet heller ikke ut fra kontoret den tirsdagen. Prognosen var klar og godt beskrevet. Muskelkraften ville gradvis svekkes i alle funksjoner. Mats ville være avhengig av rullestol fra han var 8 år, og etter hvert ville han bli avhengig av hjelp til alt i livet. Forventet levetid var rundt 20 år. Igjen kom tårene. Igjen ble det svart. 20 år.
Det er jo da livet egentlig begynner. Det er da han skal løsrive seg og stå på egne bein, finne sin egen vei i livet. Og hvilket liv vil han få til han gikk bort så alt for tidlig? Han ville ikke kunne komme til å spille fotball som jeg gjorde. Han ville ikke kunne drive med friidrett som Trude gjorde. Han ville ikke kunne oppleve kjærlighet. Han ville ikke kunne få barn. Han ville ikke få venner. Han ville ikke kunne være verdifull og sette avtrykk etter seg i andre menneskers liv. Han ville ikke. Dette var tankene som bombarderte hjernen min disse dramatiske dagene i mai i 1993. Det gikk omtrent som beskrevet og forventet. Med kanskje to store unntak. Mats levet til han ble 25 år. Og han var alltid en blid, glad, nysgjerrig, søkende gutt. Og alt det som vi ofte forbinder med å leve verdifulle, lykkelige liv. Det undret meg i alle år. For fra utsiden så satt han mesteparten av de siste 10 årene av sitt liv bak nedrullede gardiner, foran en skjerm og spilte. Som far gjorde det forferdelig vondt at livet ikke skulle inneholde noe mer enn dette. Men det var det han ville, og jeg hadde ikke noen gode alternativer å tilby ham. Klokka 23.45 den 18. november i 2014 døde Mats på Ahus i Lørenskog. Uansett hvor lenge man har visst, uansett hvor mye man er forberedt, uansett hvor mye man blir fortalt, jeg tror ikke det er mulig å være forberedt på død. Og i alle fall ikke når det rammer dine nærmeste, og aldri sannsynligvis når det er ditt eget barn. Man har alltid et håp. Derfor vil døden alltid være et sjokk. Men etter sjokket demret langsomt realiteten. Det var slutt den natten. Mats var ikke mer. Klokka 5 om morgenen, da Trude og jeg kjørte sakte hjem fra sykehuset, hvor vi hadde tatt farvel med Mats, så var Oslo i ferd med å våkne til liv denne kalde høstmorgenen. Og våre liv slik vi hadde levd i 25 år, var over. Tomheten hadde tatt oss. Tomheten og meningsløsheten. Meningsløsheten over at et menneske kun skulle leve 25 år, og øyensynlig i ensomhet og isolasjon fra den verden vi andre kjenner så godt. Historien om Mats kunne sluttet der, som en litt trist historie om en gutt som var født med en forferdelig sykdom, og som døde så altfor tidlig etter å ha levd et begrenset liv. Men den gjorde ikke det. Hva som skjedde utover dagen etter at han døde, er vanskelig for meg å gjengi i detalj. Det ene minnet glir over i det andre, og mye har nok også blitt borte. Jeg tror den beste måten å beskrive den dagen på er sorgfylt kaos. Det var en slags unntakstilstand, hvor vi satt oppå hverandre i sofaene i stua, og venner, naboer og familie kom og gikk. Blomster, hilsener, kondolanser. Vi trøstet hverandre, vi gråt. Jeg kan ikke lenger huske hvordan eller hvorfor, men midt oppi denne sorgen, tapet og tomheten, kom jeg til å tenke på de som ikke var der. Menneskene som Mats hadde tilbrakt tid sammen med hver eneste kveld og hver eneste natt de siste 10 årene. Det plaget meg at hans spillvenner, jeg kalte de fortsatt det, ikke visste. Den siste uka hadde ikke Mats spilt. Han hadde vært forsvekket. De måtte vel begynne å lure på hvorfor han ikke logget seg på lenger. De burde også få beskjed. Og jeg skrev et siste innlegg på en blogg Mats hadde skapt et par år tidligere. Reisen har kommet til en slutt. A journey has come to an end.
Vår elskede sønn, bror og beste venn forlot oss i natt. En modig reise kommet til en slutt. En reise som varte nøyaktig i 25 år, 4 måneder og 15 dager. En reise med et stort hjerte i en svak liten kropp. En reise med et strålende sinn i et svagt skall. Jeg skrev noen ytterligere ord, leste gjennom, la med e-postadressen min og trykket send. Det var gjort. Mer kunne jeg ikke gjøre. Foreløpig. De neste dagene ville vise oss om den siste oppdateringen nådde noen. Og det gikk noen timer. Så plinget det i laptopen. Den karakteristiske bjellen som varslet at det var kommet en e-post. Jeg reiste meg, kikket på skjermen. Jeg kjente ikke avsender. Var det spam? Skulle jeg åpne e-posten? Jeg gjorde det, og jeg begynte å lese. Hei. Jeg er en venn av Mats, eller Ibelin, som jeg kjente ham som. Vi ble kjent gjennom World of Warcraft-gruppa Starlight. Han kjente meg som Nomine, og i 7 år har vi delt humor. Latter, eventyr, oppturer og nedturer. Det som kanskje betyr mest for mennesker er å være der og bety noe for andre. Han var der for meg. For vår stolte gruppe og for mange, mange flere. Tap av en person som Mats, en så god og sterk person, kjennes så utrolig tungt. Og han vil bli savnet av oss alle som kjente han i Starlight. På vegne av gruppa sender jeg dere i dag våre varmeste kondolanser. Våre tanker er hos dere. Hans familie. Nomine/Kai Simon. Det hadde gått knapt 2 timer siden jeg la ut meldingen på bloggen. Noen hadde lest, noen hadde reagert. Jeg ropte på Trude og Mia. Viste dem meldingen. Vi satte oss i sofaen. Jeg holdt laptopen i fanget og vi stirret på de svarte bokstavene på den hvite bakgrunnen. Tapet av en person som Mats, en så god og sterk person, kjennes så utrolig tungt. Han vil bli savnet av alle oss som kjente ham. Det var under 20 timer siden Mats hadde sluttet å puste på Ahus. Vi var røde i øynene etter lite søvn og mye gråt. Kinnene våre var pløset etter tårene. Nå kom det flere tårer. Våre tanker er hos dere i kveld, hans familie. Nomine, Kai Simon. Vi så på hverandre. Hvem var han? Hadde vi lykkes? Hadde vi klart å åpne et vindu, ja, en portal inn til de som vi håpet kunne være der? Det plinget i maskinen igjen. En ny e-post var kommet. En lang tekst denne gangen. Hei, jeg kjente Mats fra Starlight. Jeg fikk aldri møtt ham. Ingen av oss gjorde det. Ikke fysisk. Og likevel sitter jeg her, helt satt ut, sjokkert og fullstendig i tårer. Ja, han gjorde et dypt og evig inntrykk på meg. Et inntrykk som et sosialt vesen og en entusiastisk eventyrer. Han fortalte åpent om sin sykdom, men aldri på en måte som gjorde at de skulle synes synd på ham. Mats var den evige optimist som skrev, som grep alle de muligheter vår felles spillverden tilbyr, og som vi alle setter så enorm pris på. Mats var vårt lim. Jeg kan ikke engang nærme meg forståelsen av det hulrommet som nå må oppleves for dere av hans familie. Dere vet allerede at han var virtuelt, online, verdens mest verdsatte person. En sterk stemme i vårt samfunn og i vårt fellesskap. En som gjorde forskjell i så manges liv. Varme tanker ifra Sanneke, Syra og kondolanser fra Nederland. Fra Nederland? Vi leste høyt for hverandre igjen, og tårene fortsatte å renne, og vi så på hverandre. Hva var dette? Var dette vår Mats? Mats var vårt liv. Et sosialt vesen og en entusiastisk eventyrer. En sterk person og stemme, en som gjorde forskjell i så mange menneskers liv. Alltid vært en stjerne. Hvem er Sanneke? Syra? Fra Nederland? Og det plinget igjen. Og igjen. Og igjen. Utover kvelden så kom det mer enn 30 forskjellige brev fra mennesker som hadde tydeligvis et veldig sterkt inntrykk og sosial relasjon til vår sønn. Tårene rant nedover kinnene våre. Vi så på hverandre. Er du sikker på at det er vår Mats de skriver om? Hvisket Trude til meg. Er dette vår sønn? Hvem var disse menneskene? Og hvor hadde vi vært i forhold til denne verdenen? De har lest innlegget i bloggen hans. Det er vår Mats de snakker om, hvisket jeg. Pling, pling, pling. Takk for at dere fikk lov til å la oss få vite. Og takk for at dere fikk lov til å låne ham til oss i alle disse årene. Mats og jeg var gode og nære venner. Vi traff hverandre daglig.
Han kunne frembringe de frekkeste og mest underfundige replikker til de mest passende øyeblikkene, både innenfor og utenfor spillet. Han har berørt så mange liv. Meldingen om hans bortgang har truffet meg hardt. Jeg har ikke ord for å si hvor mye jeg kommer til å savne ham. Det var virkelig overveldende. Midt i sorgen svulmet en varm stolthet i meg. Det var så inderlige og ektefølte ord. Jo, vi hadde skjønt at Mats hadde fått venner der ute. Men det var venner i hermetegn. Sakte, sakte begynte det å gå opp for meg at de faktisk var venner. Venner som brydde seg, som var som oss, fortvilet og lei seg. Hvor lite hadde vi visst? Hvor lite hadde vi skjønt? Og hele natten fortsatte meldingen å strømme inn. Mats hadde aldri vært alene. Han hadde satt spor etter seg i andre menneskers liv. Når vi forlot ham i den dunkle kjellerleiligheten, hadde han logget seg på og reist inn i Azeroth. Mens vi sov oss gjennom natten, hadde Mats vært inne i den mytiske fantasiverdenen med kontinenter og land, hav og skoger. På lette bein hadde han løpt over sletter og fjellmassiver, langs innsjøer og tjern. Han hadde hoppet fra klipper og gått gjennom landsbyer og landskap. I andre deler av verdenen logget de andre seg på, og så hadde de vært der, sammen. Og det var det som var poenget som var i ferd med å skulle males ut for meg. De hadde vært sammen. De neste dagene skulle vi få e-poster fra mange av dem. Fra Anne på 64 i Salisbury utenfor London. Fra Lisette, kjæresten hans fra Breda i Nederland. Fra Gitte, læreren i Tisted i Danmark. Fra Finland, fra Sverige, fra Tsjekkia. Og alle sendte lange personlige historier som fortalte hva Mats hadde betydd for dem. Det var et helt samfunn, et helt lite folk, som var fra en verden og en dimensjon vi ikke hadde hatt en anelse om. Den siste posten på bloggen, som skulle bli lest av over 3000 mennesker fra 16 ulike land, hadde åpnet en portal. Poenget med å dele denne historien på denne måten med dere her i dag, er at det gikk opp for meg. Det gikk opp for meg hvorfor Mats alltid var blid, glad, nysgjerrig, søkende og alt det der. Mats var ikke ensom. Han hadde flere og nærmere venner enn det jeg noen ganger opplevde å ha i mitt liv. Han opplevde virkelig kjærligheten. Og han satte dype, evigvarende avtrykk etter seg i andre menneskers liv. Finnes det noe mer verdifullt i livet enn akkurat det? Jeg så det bare ikke da han levde. Og han opplevde det på arenaer jeg ikke var kjent med. Arenaer jeg ikke hadde brukt tid til å forstå. Angrer du på noe, har jeg ofte blitt spurt om etter at historien om Mats ble kjent. Men jeg angrer ikke på noe. Kunne jeg imidlertid få levd mitt liv om igjen, så ville jeg nok ha søkt å forstå substansen og viktigheten av de digitale arenaene Mats brukte så mye tid på. Jeg ville også spurt om jeg kunne få lov til å være med inn i Azeroth for å hilse på hans venner og kjærester. Søk først å forstå, for så å bli forstått. Om vår lille historie kan være til inspirasjon for andre foreldre i forhold til den oppvoksende generasjonen og den generasjonens nye arenaer, så har det vært verdt å dele den. Tusen takk for oppmerksomheten.